Takk, president. Først vil jeg takke forslagsstillerne for å ha tatt initiativ til en viktig debatt. Dernest vil jeg takke alle de i salen som har bidratt med gode og nyanserte innlegg i debatten. Det fortjener både saken og forslagsstillerne. Og så har vi alle litt ulike tilnærminger til den situasjonen vi står i. Ellers må jeg innrømme at jeg synes det var interessant å høre representanten Lundteigen foredra for egen statsråd om hvordan landbrukspolitikken skulle ordnes. Han hadde dessverre også en del lang rekke faktafeil i sitt innlegg, men vi får spare det til en senere debatt. Det som er litt uklart etter denne debatten, er hva det største regjeringspartiet mener om saken vi diskuterer i dag. Jeg må innrømme at jeg noterte meg det samme som Bjørnstad. Jeg skrev skoledebatt i hjørnet på arket mitt. Jeg må innrømme at jeg tror jeg kanskje har blitt bedre informert i en gjennomsnittlig skoledebatt etter enn det jeg ble i det innlegget til Arbeiderpartiets fraksjonsleder. Og det sier litt all den tid jeg var Høyres heldige representant i Martin Skankes første og siste opptreden i en skoledebatt. Og så håpet jeg, må jeg innrømme, kanskje litt naivt, i det lengste at Arbeiderpartiet ville ta ordet på nytt og redegjøre for hva de faktisk mener om saken. Derfor, president, med respekt, så må jeg nesten be Arbeiderpartiet om å delta i samme debatt som resten av oss, og komme opp og redegjøre for hva Arbeiderpartiet mener om matsikkerhet og matkornproduksjon. Vi vet alle hva han mener om FRP. Takk.